Hei sånn dere, i dag så skal jeg ha en ny video, og det er en, rett og slett en what's in my bag video. Veska min, den har jeg her, den er bare en vanlig fra Hennes Maurits, jeg elsker den, superpraktisk og kjempesvær. Så det her er den veska jeg bruker på jobb hver dag, og nå kommer jeg rett fra jobb, så jeg har veldig masse greier i den her, og jeg aner ikke alt den er oppi. Så det blir litt morsomt for begge deler, begge partene her vil jeg si. Men ja, den veska jeg bruker jeg som takt på jobb, så jeg har veldig mye opp i den. La oss starte. På toppen så har jeg mobilen min. Bare vanlig iPhone 5S. ja, og så har jeg headphones, holdt jeg på å si ørepropper som henger på den, fordi jeg akkurat kom hjem, som sagt, øver på musikk på øyen. Så har jeg utrett nøklene til mopeden min. De ser, her er nøkkelen, her er dildo. Så jo da, en zebra og en M med diamanter på, så gotta be sassy. Så har jeg en god del aviser her. Det er bare aviser jeg skulle ta med hjem, og så har jeg bare glemt det. Så ja. Make it rain. Ja, så det er bare aviser, fordi ja, jeg jobber i avisa. Jeg har en pakke med tyggis her. Dette er Mentos in Pure Fresh Gum. Så ja, så har jeg arbeidskontrakten min. Så har jeg en notatbok som ser sånn her ut. Den er supersøt. Og den er fra det merket der. Det heter Tenoris eller noe sånt, jeg vet ikke, men ja, den er kjøpt på ARK liksom vanlig, og her har jeg notatene mine, så ja, jeg har jo en obsession for notatbøker, det vet dere, men det her er den jeg bruker bare å ha med meg sånn overalt. Så har jeg en sånn her, som er en erstatning for en almanakk, egentlig. Den heter Weekly Organizer, og den ser sånn her ut. Jeg vet ikke om dere kan se det. Her så er det sånn dagene, så du kan skrive inn hva du gjør. Så er det masse post-it-lapper og sånn her. Så ja, jeg elsker den, og det er bare veldig deilig å ha en sånn med seg når man er på jobb og ellers i livet, ja. Så har jeg resten bare journalistblokka mi, eller ja, hva heter det? Blokka mi. Så den bruker jeg ut på oppdrag. Den er full av godsaker, så ja, det er rett og slett bare den jeg har med meg når jeg skal ut og intervjue folk, så skriver jeg den og bare, ja, det er kul, ikke sant? Så, for å kunne skrive så må jeg ha penner, så det har jeg jo et dusin av. Jeg har 3 stykker her. Så har jeg iPhone-laderen min her, fordi ja, det er kjekt å ha med. Jeg vet aldri når du kan gå tom for frem, vet du. Så den har jeg alltid med meg. Så har jeg brillene mine. De er fra Bruns Bazaar, og de ser sånn her ut. Det gjør de ikke. De ser sånn her ut. Jeg vet ikke om jeg noen gang har vist dem på film. Men ja, hvis jeg gjør det, så kommer det sikkert sånn reflektering i kamera. Men de ser sånn her ut. Jeg liker det veldig godt. Jeg elsker det. Jeg synes ikke jeg ser så forferdelig ille ut med det heller. Så ja, de bruker jeg da når jeg jobber. Og hvis jeg liksom skal konsentrere meg foran en PC-skjerm over lengre tid, eller hvis jeg er på skolen, og når jeg liksom må konsentrere meg og anstrenge hodet mitt, så får jeg så lett vondt i hodet, og da bruker jeg briller. Men de er ikke på så mye, jeg tror de er pluss 0,50, eller pluss en halv. Så ja, det er de. Så har jeg en håndkrem her, og det er den dere så i siste favorittervideoen mine. Det er bare Banana Hand Milk fra Tony Moly, som lukter evig godt. Det lukter så godt. Så har jeg de vanlige husnøklene mine. Hvorfor jeg ikke har mopednøklene på den her, det kan du bare det må du ikke spørre meg om, gudene vet det. Men ja, her har jeg da 3 nøkler. En sånn greie for å slå alarmen. Og så har jeg masse dildo. Og av alle ting så har jeg en tommestokk. For du vet aldri når du kan få bruk for verktøy på nøkkelknippet. Det er ganske gøy. Så har jeg bare solbrillene mine her. Dette er favorittsolbrillene mine. De er fra hvor er de fra? De er fra Tally Whale, eller noe sånt. Det er en sånn butikk som finnes i Italia, i alle fall. Jeg vet ikke helt hvor ellers den finnes, men det finnes sånn i typ Sydenland, så har jeg en del leppeprodukter oppi her, bare fordi det er kult. Jeg har en Clarins Instant Light Lip Perfector i farge nummer 06. Så har jeg en Baby Lips i Hot Cocoa, den er av vinterkolleksjonen. Så har jeg en NYX Butter Gloss i Creme Brulee, og Maybelline sin leppstift i Cocoa Cream 715. Helt vanlig nude farge, som dere skjønner, så elsker jeg nude lips, så gotta have lip products. Så har jeg bare noen våtservietter som jeg fikk på flyet til Rådås, som jeg bare tenkte at hvorfor ikke la de ligge i veska. Så har jeg en antibac, eller sånn hand sanitizer fra Bath & Body Works, og den her er i lukta Vanilla Bean Noel.
Og den lukter himmel på jord. Så vet dere det. Så har jeg en sånn evig svær lipbalm fra Hennes Maurits. Jeg vet egentlig hvorfor den ligger oppe der, men den ligger oppe i en av siderommene. Så den er liksom ikke sånn... Jeg tenker ikke over at jeg har den der, men den er der. Så den, ja. Og så har jeg en håndkrem, eller body lotion, som er en hotell body lotion. Den fikk jeg på hotellet i Paris, og den lukter så godt at jeg har ikke ord engang. Så ja. Så har jeg en mindre clutch-typ. Ting oppi her, den ser sånn ut. Og oppi der så har vi munnspray. Enda en håndkrem fra sånn hotell body lotion greier, som jeg fikk i London, tror jeg. Enda en antibac fra The Body Shop, den her er i raspberry. Kortholder som egentlig bare er relevant for skoletid, for her er busskortet mitt og skolekortet mitt. Så har jeg en, hva heter det her, minnepenn der, faktisk. Så har jeg en sånn liten prøvegreie av Chanel nummer 10, fordi, hvorfor ikke? Allergimedisiner der. Og så har jeg en sånn her, som alltid er kjekt å ha. Og til slutt så har jeg også en til liten sånn clutch veske, det er ikke veske heller. Liten sånn her, ja. Den er utrolig søt. Look at it! Så gud. Ja, oppi her så har jeg først bare et vanlig speil. Så har jeg sånn 1000 visittkort. Jeg vet ikke hva jeg skal med de, men... ja, jeg bruker jo ingen av de, men det er bare gøy å ha de der. Så har jeg et minnekort. Så har jeg en til kulepenn. Nivea Lip Butter i Vanilla Macadamia. Den her lukter så godt. Så har jeg en fisheye linse her. Den er fra Topshop. Tror jeg, faktisk. Ja, den er jo kjekk å ha med. Vet aldri når man vil ta fisheye-bilder. Så har jeg en neglefil. Og til slutt så har jeg litt sånn cash. Cash money for all. Ja, og så pleier jeg å ha lommeboka mi oppi her også, men den ligger i mopeden akkurat nå. For jeg pleier, eller enten så ligger den i veska mi, eller så ligger den i mopeden, sånn at jeg liksom har førerkortene jeg kjører og sånn. Så ja, det var det som var i veska mi. Nå er den her tom. Hvis dere likte videoen, så gir den gjerne en thumbs up, og husk å abonner og alt det der, og så snakkes vi i neste video. Ha det bra!